Og ja, så... Så holdt jeg på med en sånn, sånn agentfilm. Ja. Som jeg holdt på med om natta, da. Nattfilming. Nattfilming, ja. Det er noe som vi kaller for James Bond 007, kaller vi det. Si. Ja, ja. Ja, det også er kjent her. Hva sier du det, da? Ja, da. Ja, akkurat. Hva spiller du der? Nei, jeg spiller han James Bond. Mm. Du trykker på meg, du. Mot. Nei, jo. Ja. Nei. Mot. Nei, ja, jeg har en som er med, da, som er min livvakt. Oi. En engelskmann som heter... Nå står det stille for meg, helt for noe. Roger Moore. Roger Moore, ja. Den kjente livvakt. Ja. Er han kjent her, da? Ja, da. Er det coming man, eget? Ja, da. Ja, da. Jo, da, så er det da en slem mann med oss, da, vet du. Jaha. Som skal ta meg. En sværm på 2,5 meter med sånn stålkjeft. Sånn gomm. Ja. Dommen med gommen, kaller jeg en. Og vi lade episode i natt. Nei, i går natt var det vel. Ja. Som med, altså vi er ute og kjører tog. How about a nightcap on the company? My company. Beklager, Roger. Beklager. Sorry. Du skjønte, jeg må komme meg i sengen nå, for jeg skal tidlig opp med et sånn Jon Skolmen-show, vet du. På Stovner Amphi. Så det er best jeg kommer i loppekassa. Lopp cases. Yes. Well, sleep well. God natta. Takk for en kjempekoselig dag. Good night. Så, hvor du legger deg. Vet Roger sover alt han. Ja, så skal pappa pusse tannet si. Så kommer han også, vet du. Roger! Roger! Jeg tror jeg tar den nightcupen her.